Da skal vi komme oss videre. Enda litt repetisjon. Vi så på hvordan ta i bruk ZKBeng, ZKodaBeng, for å implementere egne abstrakte, muterbare datastrukturer. Da bruker vi selvfølgelig lister, det vil si par i bunnen, som lime for å bygge opp struktur, og fant da ut at for å implementere en kø, en rettferdig first in, first out queue, FIFO, kan det være hensiktsmessig å ha en liste som holder styr på elementene i køen, pakket inn med et par som fungerer som en slags container for å holde rede på begynnelsen på listen. Det er der vi skal ta ut det neste elementet. Og slutten på listen, det vil si siste kunstcellen i selve køen, det er der vi må sette inn nye. Så ved å gjøre det på den måten og spandere en ekstra kunstcelle, får vi nå insert og remove for så vidt med, hva var det? Konstant kompleksitet. Vi behøver ikke finne slutten av listen av køen. Vi har en peker som bare går rett til siste kunstcelle. Og det betyr for å sette inn et nytt element, kan vi lage en ny kunstcelle som inneholder det nye elementet og avsluttes med den tomme lista, og legge den inn her som ny siste element, som ny kodaverdi. Så det var vår første egendefinerte, muterbare datastruktur. Da brukte vi ZKBeng og ZKodaBeng, henholdsvis for å ta ut det første elementet, eller sette inn et nytt element på slutten. Det å ta ut det første elementet, det betyr da bare å ta verdien i den første kunstcellen her, returnere, sånn, ha den klar til å returnere den, men før vi gjør det, må vi flytte den pekeren her, som viser til begynnelsen av køen, til neste kunstcelle. Og det var ZKBeng.